Men i dag gällde högstakastning. Det var inte något god. Den kom långt allikevel. Kom långt, Bante? Selvfølgelig, Bante. Knuste de. Det var så du sa i brevet, ta et Oslo guttene til frukost. Fjore, Hasmor, ingenting. Nei. Jeg liker ikke at folk ikke ærlig. Så si det nå. Hvem var han? Bare si det. Si det nå. Er det sant? Men dette må du love å ikke si, Vettel, altså, for det er veldig viktig. Ja, jeg har enda ikke sagt at du har vært på at du skulle være på far min. Det er jo litt bale å holde på at du har vunnet hele dritten nå, men Vettel og Ida holder på deg i hemmeligheterne når jeg ser vi skal ta jeg stille med deg. Det er jo bedre å ta jeg stille og så heller få en moped en dag, da. Gratis.